Har du lagt merke til når de koser seg sånn ekstra, hva som skjer da? Det går liksom sånne høye skuldre, sånn. Og kake boller og... Herlig. Og så litt sånn her høyfrekvent. Det ikke noen som sånn kvinneglam, og da det sånn. Det vet du, Andreas, høyfrekvent kvinneglam, det det liker vi. Det ikke dårlig av det, alvorlig. Nå skal vi ta en låt til som handler om trekkspill. Trekkspill og vedhøyning, det er omtrent. Kjerringa vi kan ikke spille trekkspill. Spelle